Tromsø øker beredskapen under fotballkampen mellom TIL og Vålerenga søndag. Sist lagene møttes på Alfheim gikk supportere amok på et utested i byen etter kampen. Søndag er det klart for tidenes tidligste sesongåpning i Tromsø. Sne og kulde preger fotballarenaen, men politiet frykter det skal gå varmt for seg mellom de to fotballagene supportere. Når det gjelder disse casuals, så kommer de fra et miljø hvor hele hensikten er å lage bråk. Og vi hadde jo en situasjon i fjor der det ble en del bråk på en kafé i en by, i byen vår. TIL frykter ikke at det skal bli bråk på Alfheim stadion. Nei, vi gjør ikke noe annet enn at vi skal sørge for at det å arrangere her er trygt og godt, og ingenting skjer her på stadion. Og det gjør vi i samarbeid med politiet og våre egne sikkerhetsfolk. Men når det gjelder klanen, så frykter vi ikke noe problem med dem. Det som det måtte bli problem med, det vil i så fall være disse såkalte casuals.